Scandinavië wordt vaak gezien als het paradijs. Daar is emancipatie, natuurschoon, welvaart en ruimte. Mijn vader en moeder ruilden Denemarken in voor Nederland toen ik 1 jaar was. Inmiddels vertoont het paradijs scheuren. Ik keer terug naar het hoge noorden. Okej, ja. Jeg er veldig keen på å ha den på. Det er bare sånn mot kulden. Jeg vil heller ha på min egen. Nei, nå kan vi ikke. Tror du ikke? Det er for å kippe. Nesten 10 000 ungdommer har valgt denne formen for konfirmasjon i år. Og antall gjester som er med for å hylle våre konfirmanter, utgjør ca. 220 000. Det som definitivt starter for dere i dag, det er veien til voksenlivet. Fordi vi mennesker har helt unike evner å skape, men også å ødelegge. De confirmatie markeert de overgang van kind naar volwassene. Je belooft dat je, in een wereld vol verlokkingen, niet voor het kwaad kiest. Dat je je als een goed mens zult gedragen. Sienna Bjerke. Capofero, Kristoffer Capofero. Adiola Smith-Ene. Det er så flott, og denne fantastiske dagen som du på en måte har lengtet til i 15 år. Ik kreeg zelf een rode koffer en een eigen fototoestel. Ik was trots, want nu was ik echt volwassen. Maar ik vond het ook eng om de veiligheid van thuis te moeten loslaten en een grote onbekende wereld in te gaan. In Oslo ontmoet ik de cultuurhistorica Nina Witocek. Ik stuitte per toeval op haar boek The Origins of the Regime of Goodness, de oorsprong van het goedheidsregime. Daarin legt ze uit hoe goedheid er bij de Noren vanaf jongs af aan wordt ingepeperd. Ze is geboren in Polen, maar woont nu al meer dan 20 jaar in het rijkere gedeelte van Oslo. Nina, I think maybe if I look at these blocks, I would go crazy. My reaction was very much like yours now when I came here first time to this country. But now I started enjoying it. It was in a very strange way, bizarre way. I almost enjoyed it because there is a kind of a sanity there behind it. Do you know what I mean? Yeah. Sanity. You know, predictability. You comply, you don't try to deviate from the norm. You do the collective work for the public good. You're trying to be good. I've been told that Norwegians are born with $500,000 on the bank and then they choose to live like this. This is what the essence of being Norwegian is, and this is also what is part of the regime of goodness. You see, the regime of goodness is a kind of a political, economic, and ethical program, which very few countries have, meaning that you devote your political resources to building peace on earth and building an image of Norway as peace brokers, right? The creators of peace and creators of good governance. The same refers to politics. We want to create good governance based on equality and justice. And all Norwegians are extremely attached to it. You know, you will offend them if you say that they are not good people. We are good people. You know, Nansen and Björnson and all our national heroes were about goodness. We are brought up into being a good people and spread goodness and export goodness abroad. You have a nice view on
nature, it seems to me. Yes, this is again part of the utopia. Everybody dreams of having a house with a beautiful view of the water and of nature, of course, as well. And this is a kind of an ideal because you're in an amphitheater, you have the view of the fjord. Unfortunately, this is a famous place now because on the right you have these red brick blocks, which are a place of evil. That's where the phenomenal multiple murderer, Breivik, lived with his mother for quite a few years. Now, it would feel very strange if the evil was living this close. Precisely. But no, I think that this is actually a strange realization that evil is so close to goodness. First time in my life in this country, I felt insecure. You know, it's one of the most secure and reaffirming places in Europe. And out of a sudden, you know, the ground was slipped under my feet. Nina neemt me mee naar het bekendste park van Oslo, het Vigelandpark. De beeldhouwer Gustav Vigeland werd verdacht van fascistische sympathieën. Hij kreeg geld van de nationaalsocialisten om het park in Oslo af te kunnen maken. Het park biedt een wonderlijk schouwspel. Vigeland aanbidt de kracht van de natuur. De mens is amoreel, lijkt hij te zeggen, geprogrammeerd op het overleven en de voortplanting. Now, this boy has been stolen. The angry boy has a kind of a cult status in Norway. People love it for some strange reason, maybe because it expresses this suppressed emotion. You see, Norway is very much about restraint and reserve. And the boy expresses something that is deeply suppressed and pushed into the subconscious. So my impression is that people identify with this boy. Now you have the strong Protestant Lutheran culture that has very much imposed the code of behavior on Norwegian generations, not just on this one, but on the generations before. And it seems to me that this strong civilizing process has been very, very deep, very profound. So can you tie this to the scream or even skreek of black metal? Absolutely. And I think you're absolutely right. You hit the point. There is a connection between Munch's famous painting, Scream, which was stolen also. Which was stolen as well, and, you know, achieved a kind of a cult status, and the angry boy. And this hand, should I, is it everybody... Everybody touches the angry boy. This is, yes, the gesture of identification, so that we see a bit of bronze under this green color that has covered the original bronze. And I think occasionally probably creating people like Breivik. Really? Well. I would say so. I would say that there's so much unexpressed content in this culture, so much that doesn't come out properly. Are you saying if he could express himself somehow? I would say that, you know, and also it's a culture in which you don't get too much praise. You know, this is, you don't get too much criticism either. What the children usually hear is, du er flink, meaning you're clever. And that's all. Als ik rondloop in Oslo, blinkt de architectuur uit in grijsheid. De kleding is comfortabel, maar ook verpletterend gewoontjes. Zeg maar gerust een beetje saai en kleurloos. Opvallen of anders zijn is voor Nora ten boze. Vooral het rijke gedeelte, zoals het centrum, valt ineens op hoeveel zwervers er op straat zijn. En hoe zichtbaar de armoede is. Op een doodgewone doordeweekse dag, om 8 uur 's ochtends, zie ik een lange rij mensen die ik niet kan plaatsen.
Jag delar ut nummer till matkön, för här är det folk som ska komma och få mat. Okay. Hvad slags folk vil med det? Det är de som inte har pengar nog att köpa mat och andra ting. Men jeg troede, vi var i det rigeste land i verden. Ja, säg det. Och det är ju väldigt rart att det finns fattiga också i Norge. Men dessvärre så finns det och därför finns också fattighuset. Er der mange hver dag? Ikke hver dag, men när det är matutdelning så har vi upp mot 500 som kommer. Okay, og så hvorfor står de her? De får et nummer? Jo, det är på grund av att om alla skulle komma på en gång så är det inte brandsikkert och det blir kaotiskt. Okay. Så det är därför de får nummer. Og det er alt muligt forskellige slags mennesker? Er det flest nordmænd, eller er det... Mycket invandrare, men också norrmän. Okay. Ja. För norrmän är lite mer osäkra att komma och ställa sig och visa människor att de är fattiga. Nej, herregud, vi får 3 timmar. Hvad laver du her? Jobbe. Du jobber? Ja. Ja. Går på tillfällig jobb, och så, men sånt som nu till exempel så är det lite pengar och sådana saker. Så man går här på fattighuset för att få lite mat för dagen. För att klara av vardagen helt enkelt. Er det godt mad, du får? Nej. Men det är okej. Det är okej, det är det. Hvad synes du om... Jeg synes, det er en kæmpe kø her. Ja, det är en kjempekö, men det, att det här är ett problem. Det här är en problematik som har varit som har stegrats över de sista 2 åren, och det blir fler och fler nu. Thank you. You're welcome. Hvad siger det her om Europa? Ja, alltså det här är en start för en situation som kommer att drabba hela Europa. Och det som drabbar oss nu kan i nästan nu drabba dig. Alltså det vill säga om 10 år så sitter vi allesammans på fattighuset mer eller mindre, va? Met de beste intenties delen vrijwilligers hier eten uit. 2 Russinnen zijn heel boos over het slechte eten. Er is te weinig en het brood is een dag over datum. Ik ben verbijsterd over de vele Europeanen. Ze komen uit Portugal, Griekenland en zelfs het buurland Zweden naar het rijke Noorwegen. Het wemelt in Oslo van de junks. Het is heroïnestad nummer 1 van Europa. Dette er skadereduserende utstyr, og akkurat dette her er filter. Hvis ikke jeg deler ut filter, så bruker de sigarettfiltre eller lo fra genseren og sånn. Og det filtrerer jo heroin veldig dårlig. Og det gir også små biter inn i kroppen. Og det smitter HIV og hepatitt C. Så du prøver virkelig at gøre skaden mindre? Dette er viktig skadereduksjon og smitteforebygging. Ja. Og smittet. Lad os gå ud og arbejde. Yeah, let's go out and work. Ned til Det hvite huset, så skal vi bort til venstre. Og så skal vi gå bort til der hvor selve markedet er, da. Og det er borte ved Oslo S. Hva sier du? Ja, og vann her. Ja, filter koker. En døkkevann? Døkkevann. Det er en. How old are you? How old do you think I am? 27, 8? 26. 26, okay. Yeah. When did you start using? When I was 18, 19 years old. Oh. For drugs, I was 12. 12? Yeah. Hashish and like this. Yeah. Why do you think there's so many drug users here in Oslo or Because Norway? old, how should I tell it? It's very cheap, the heroin in Norway, compared to other countries, you know. So that's why I think it is like $200, and you have you get stoned. Oh. If you go to another country, And you use daily?
Yeah. Yeah, because you have your teeth. You sort of look still in some shape to me. Ah, okay. Yeah. Okay. I have no veins left, so if I can get help to take care, I do that everywhere. So. Have you tried smoking yet? Yeah, but. Would you like some smoking foils? Yeah. Great. That would be fun. That's a great alternative to the syringe. Yeah. But this guy, the best guy in the world, he helps us when everything else is closed. He's there for us. How can I do? Staka går det ned. Ja, takk skal du ha. Kokevar eller filter? Nei, det tror jeg ikke. Okay. Hei, Gado. Jeg har bare sånn sett med 16, ja. 16 greit. Nå i Oslo for meg selv. Mandag, onsdag, torsdag, fredag, søndag. Det er Du har selv også brukt stoffer, ikke også? Ja. Jeg er en såkalt tidligere narkoman, så jeg har vært en del av dette miljøet og bodd på gata her jeg også. Hvornår startet du? Da jeg var 14, 1983. I den er det sånn 12 og 23 i. Skal du ha? Skal dere ha hver deres, eller? Ja. Ik heb een halfzus verloren aan drugsgebruik. Ik heb nooit gezien hoe ze gebruikte. Het voelt ongemakkelijk om deze jongen op zijn allerkwetsbaarste moment te bekijken. Har je mødt hende i rusmiljøet? Ja, zo hè. Ik hoopte altijd dat ze er vanaf zou komen. Maar ik zag ook hoe moeilijk dat was. Omdat de drugs de pijnbestrijding van een groter onderliggend probleem was. Deze jongen gaat er, net als mijn halfzus, niet bovenop komen. Dat is wat Knut zegt. Alles is duur in Noorwegen, behalve de heroïne. Ik vraag me af of er een relatie is tussen de Noorse welvaart en het drugsgebruik. Ik spreek af met de socioloog Thomas Helen Eriksen. Hij schreef een boek over de gevolgen van de overvloedige welvaart van Noorwegen. Bovendien wordt hij meerdere malen genoemd in het manifest van Breivik als het voorbeeld van een verderfelijke socialist. Jeg tror ikke, jeg har været i en stor by før, hvor jeg har set så mange rusmisbrugere. Det har virkelig forbavset meg. Ja, det er interessant at du sier. Så her er det noe man ikke har klart å få til i Norge. Og den mest berømte heroinist i Norge er jo statsministerens søster, Ninni Stoltenberg. Som, hun er vel ren nå, men hun var heroinist i mange år og har snakket åpenhjertig om dette. Hva forklaringen er på dette er vanskelig å si, men det er i alle fall åpenbart at i et så vellykket samfunn som Norge, som er så rikt og velorganisert, og med så gode sikkerhetsnett for en velutviklet velferdsstat og så videre, så er det å falle utenfor vanskeligere enn i mange andre land, og man faller dypere fordi vi har nettopp på samme måte som vi har problemer med å håndtere ondskap som kommer innenfra, som med Breivik, så har vi problemer med å håndtere problemer vi har skapt selv. Fordi vi ikke har så mange gode analyser av problemer vi har skapt selv. Men dette at i et samfunn som har så mye overflod som Norge, takket være oljen, så forsvinner noen av drivkreftene som motiverer folk. Fordi det går jo bra. Hvorfor skal jeg bidra med noe? Jeg tror oljen var en forbannelse for Norge. Det gikk ganske bra, helt til vi fant oljen. Da var vi passe rike. Vi så opp til svenskene, for de hadde kommet litt lenger. Sverige, husk på det, jeg var barn på 1970-tallet. Sverige hadde altså Volvo, ABBA, Bjørn Borg, Ingmar Stenmark, ikke sant? Verdens beste alpinist. Og vi i Norge hadde en masse fisk.
Det var alt. Så da hadde vi noe å strekke oss efter. Ja, men så hadde de noen heroes from the past, Ja da, måske? ja da, det hadde vi. Men det var vi ikke opptatt av. forstår du. Hamsun, Ibsen... Ja, det er riktig. Vi hadde Hamsun og Ibsen. Men husk på at nasjonalismen i Norge, den nye nasjonalismen, den fikk et voldsomt oppsving først på 1990-tallet. På 1970-tallet var vi ikke spesielt nasjonale. Da var vi opptatt av å være moderne. I større grad. Da var det Arbeiderpartiet. Da var det den type prosjekt. Vi skulle bygge det moderne Norge. Men så kom den nye nasjonalismen i stadig sterkere grad etter hvert, så vi ble enda rikere. Så det er noe oljen har gjort med norsk mentalitet som ikke utelukkende har vært positivt. Og den har også gjort det vanskeligere for oss å lære av andre. Fordi, som sagt, da jeg var barn på 1970-tallet, så vi opp til andre folk. Vi så opp til amerikanerne. Det var ikke all verden. Vi så opp til Storbritannia, for de hadde kultur og historie. Det lyder litt som en minority-kompleks. Ja. Og nå er vi så rike. Ja, og nå er vi så rike. Ja, kolonikompleks, du kan kalle det det. Og nå er vi så rike at vi trenger ikke å se opp til noen. Så vi blir som Kuwait. Vi blir en gulfstat. Altså, jeg hører nå av sosiologer som studerer dette, at nå er det rushtrafikk ut av Oslo, opp mot fjellene og ned mot sjøen torsdag ettermiddag. Fordi det er så mange som tar fri på fredag. Mens det er innvandrere som gjør det ordentlige arbeidet. Og hvis man skal si det litt parodisk, kan man si at i Oslo i dag, de som bygger husene våre er polske. De som kjører taxi er pakistanske. Og de som vasker gulvene er tamiler. De som serverer deg cappuccino, de er svenske. Mennene er veldig travle med å sitte i møter og sende hverandre e-mail. Noorwegen werd zelfstandig in 1905, toen de Unie met Zweden werd ontbonden. Eigenlijk is Noorwegen een opgroeiende tiener met een identiteitscrisis. Al die overvloed lijkt een groot cadeau, maar heeft ook polarisatie en leegte gebracht. Het Rusfeest markeert de overgang van scholier naar student. Elke groep koopt een eigen bus om een week in te feesten. Aan geld geen gebrek. De Noorse schrijver Henrik Ibsen wees erop dat geld weliswaar een holster biedt, maar nooit een kern. Het brengt je eten, maar geen trek. Medicijnen, maar geen gezondheid. Kennissen, maar geen vrienden. Bedienden, maar geen loyaliteit. En veel dagen vol lol, maar niet van vrede of geluk. Are you worried as a father? Yes, of course. We are worried. Maybe they can get hurt, fell off the bus, but we trust our daughter. Nimbus is the best bus. What did it cost? How much did it cost? Total it's 2 million kroners. I don't know what that is in dollars or. That's a lot. Our lighting and sound system costs 1 million kroners. What do you think of the guys over there? I like them. Yeah, they're cool. I don't. Well, So- they use a lot of money, Tell more me, than us. what is going to happen next? The next. Now 2 we're just weeks? gonna drive around. Yeah. And then we meet each other like in these big parties. Yeah. All the buses meet there. So I heard people go totally crazy with drinking and boyfriends, girlfriends, all kinds of naughty things in the woods. And It's crazy. It really is crazy. But also violence. Is that true? Well, yeah, that's true, but not so often. Only a few buses get in violence, and That's just because it's such a competition to Yeah. have like the greatest bus, the Yeah. most expensive bus. Ik snak intussen naar de Noorse natuur. Free lucht, buitenlucht, staat bij de Noren centraal in het idee van wat een goed leven is. Het is essentieel voor je mentale gezondheid. In de natuur trekt men zich terug om te herstellen van het moderne leven. Lars Verket ken ik via Facebook. Daar zie ik hem altijd lachend in zijn kano. Hij geeft cursussen en noemt zich Pedalsoof.
lyset kommer fra ham. Bare i Herren finner sjelen hvile, finner hvile og fred. Så deilig! Og sånne ting det hele veien. Ser deilig ud. Ja. Det veldig fint her, altså. Du kommer veldig tett på naturen. Både nær vannet og veldig nær elementene. Hvad tror du, naturen betyder for nordmænds identitet? Jeg tror nok det viktig, selv om det blir mindre viktig enn det var før. For folk flytter jo inn til byene, også i Norge. Men fremdeles det veldig, veldig mange nordmenn som bruker natur til å gå tur. Nesten 90% av nordmenn på tur. Og det fortsatt veldig, veldig mange. Og så det noen som veldig aktive på tur. Også i Norge har vi jo også mye natur som ikke berørt av mennesker på en måte. Selv om her det en del hytter og sånn, så det mye natur også. Mens i Nederland så liksom alt. Det ingenting igjen. Det enten parker eller bebygd. Og hva slags mennesker blir man så, hvis man har så meget natur? Jeg vet ikke, jeg tror i hvert fall du blir mer allsidig, rent fysisk. At du blir vant til å også være i terrenget. Jeg tror man blir Superman. Ja. Nei, jeg tror Norge har store utfordringer med folkehelse og sånn vi også, som andre samfunn. Og så det nok noe med den der roen, og så kunne komme ut og finne den roen. Jeg kjenner i hvert fall med en gang jeg kommer ned i kajakken og ser utover havet, så får jeg lavere puls. At hvilepulsen blir lavere. At du, ja. Nei, jeg var en del av det vanlige karrierejaget og sånn, som alle andre, og jobbet på kontor med datamaskin og sånne ting. Jeg drevet med elektronisk publisering, nettaviser og sånne ting. Og det var deadline hele døgnet og sånn. Til slutt så var det bare jobbing. Og så ville ikke kroppen mer. Jeg sluttet å sove, fikk vondt i ryggen og sånne ting. Nei, så tok jeg litt utdannelse, jeg begynte å padle. Så jeg kjøpte kajak. Så nå har jeg jo en helt annen rygg. Jeg har jo aldri hatt så god rygg som jeg har nå. Så det ble på en måte å padle seg litt tilbake til livet. Og var det noen der fortalte deg, nå det slutt, nå skal du ut i naturen, eller? Nei, men det var jo det at jeg ble tvunget til å komme ut, og så når jeg gikk rundt der da, så merket jeg at dette jo bra. Hvis jeg gikk veldig mye, så sovnet jeg om kvelden. Så kroppen ser til deg nå? Ja, nå jeg sliten, nå kan jeg sove. Mens da du satt på kontoret, så var jeg bare sliten i hodet. Og det noe annet å bli sliten i hele kroppen. Og hvordan har ditt liv så endret seg? Det blir et helt annet liv, med andre verdier, en annen kropp. Det ikke lenger kroppen og meg, det blitt et helt menneske. Så hodet og kroppen henger sammen på en helt annen måte. Og vi sitter alt for stille, både i Norge og i Nederland. Og naturen alltid større. Og jeg tror det sunt å ha med seg den ydmykheten, også i møte med andre mennesker. Og jeg tror det flere andre verdier også, men akkurat det med ydmykhet tror jeg viktig. Binnen het Noorse humanisme draagt men zorg voor de ander vanuit een diep besef van de menselijke zwakte en nederigheid ten opzichte van de natuur. Bij alle grote Noorse schrijvers, zoals Henrik Ibsen, wordt de theatrale stadse cultuur als een bedreiging beschouwd voor het authentieke. Buiten staat voor het pure. Zo ben ik ook opgevoed. En als het mijn dochter zou zijn, die zwierf in de straat van Oslo, zou ik haar via dit goedheidsregime weer bovenop willen krijgen. Met frisse buitenlucht en veel natuur. Vanuit de duisternis het licht weer in. Noorwegen is met duizenden bandjes de bakermat van de black metal. De black metalisten vereren de vroege Noorse goden van de vikingtijd, zoals Odin. Maar ze verafschuwen de macht van de staatskerk.
din stem til lige nu? Den det veldig bra. Ja? Ja, det ikke Men det noe problem. skrig, Nei, det en teknikk du bruker. det må du forklare. Ja, det ja, i forhold til stemmebåndene mine, jeg lager en viskelyd med stemmen, så presser du magen inn, da får du... Nå, it sounds like... Det lyder som om jeg syg. Øvelse i mester. Punch the stomach. No, just say... And then hit your stomach. There you go. Just practice. Hvad var den sang? Hvad var den sang? Livet når alt dør, heter sangen. Den handler om slutten på livet. Slutning på livet? Når livet over. Om døden? Eller? Om døden. Okay, og hvad siger I? Nei, altså, hele teksten handler jo om altså, første vokallinjen livets slutt er alt jeg sanser. Det alt du føler, det at livet over. Alt mørkt, alt forsvinner. Alt dør rundt deg. Det lyder som en hyggelig sang. Ja, den veldig hyggelig. Ja. Tematikken jo antikristen. Så det her, som jeg har forstået det har jo overhovedet ikke noget at gøre med nazisme, fascisme? Nei, ikke noe politisk. Nei, ikke noe politisk. Nei. Faktisk for meg spirituelt. Så kontra religion. Jo, men på hvilken måde kan det være spirituelt kontra religion? Faktisk, som jeg sa, på søken etter sitt eget indre selv, og ikke religion som forteller deg hva du skal føle og tro. Men religion, det så stor mere i Norge? Det lyder som noget, som måske har været en gang, men... Nei, faktisk ikke. Også, det ikke en krigføring vi driver med. Altså kirkebrann, da tenker jeg, brenner kirken ned, og så betaler staten den opp igjen, så det liksom meningsløst, så det jo ikke en krig. Men jeg tenker, hvis man brenner en kirke, så kan i alle fall da folk vurdere om det verdt å bruke skattepenger på å lage en ny kirke. Hvorfor trenger vi en kirke egentlig? Vi kristne? Vi religiøse? Jeg tror faen ikke det. Majoriteten av Norge ikke det. Hvad synes I om de kirkebrand, der har været der i metal scene her i Norge? Da de virkelig brændte kirker ned? Og ikke noe imot en religiøs person, så lenge han ikke brokker det for meg igjen. Men det en bra ting. Det en bra ting? Det en bra ting. Synes jeg vi trenger ikke dette her i verden vår. Og det korte livet vi har her i verden, og den utviklingen vi kunne ha ovenfor oss, i stedet for den stagneringen med religion, så synes jeg at et sånt lite bidrag faktisk en veldig bra ting. Jeg synes ikke det greit at folk brenner en kjerke, fysisk, setter fyr på en kjerke. Det mer ødeleggende for bandet. In de jaren 90 werden de Noorse kerk in brand gestoken door de beruchte band Boerzoen. De staafkerk van Heddel bleef onaangeroerd vanwege het gerucht dat er vikingtekeningen uit het voorchristelijke Noorwegen op het plafond zouden zijn. Black metal for meg ikke musikken så mye som det det helvete som du kan lage med musikken. Altså, hvis du hører på hva black metal da, så det litt drittlei at det sånn, at det har blitt stuereint, skjønner du hva jeg mener? Så det skal ikke være stuereint, altså det alt du tenker som jævlig, det skal inn i black metal. Det da black metal blir bra da, mener jeg. Så det jo alt fra, ikke sant? Det blir som en horrorfilm da. Altså jeg en sånn, jeg vil invadere ting og ta over ting og knuse ting. Jeg får så mye hat at jeg synes ikke synd på meg selv. Men jeg får lyst til å bare gå og bare rive alt ned da. Så da det ingenting som står i veien, liksom, da bare det blir sånn som dette. Det det black metal jeg har brukt da. Og det type musikk også. Jeg hører på masse typer musikk. Det sånn klassisk musikk. Sant? Det ingenting som gir meg mer følelser. Hvordan ser I på Anders Breivik og hva han har gjort her i Norge? Han jo en individ som har klikket. Han jo gæren. Sant? Du kan ikke komme bort ifra det. Men hvor har han fått maten sin fra? Men det en debatt som ikke tas i Norge.
Du sier bare at ja, men det fordi at folk ikke inkludert nok. Ikke sant? Det ikke fordi at de ikke, vi har ikke tatt dem inn. Det jo ikke der det ligger. Det jo fordi at de ikke på plasser, på offentlige debatter, hvor de kan si akkurat hva faen de mener. Altså hvis du hadde fått Anders Behring Breivik til at han kanskje hadde vært på TV, da, og så hadde han sittet og diskutert med de menneskene han var uenig med hele tiden, så hadde ikke han gjort det han hadde gjort. Det jeg 100% sikker på. For da hadde han fått utløp for den plass, i stedet for å synke ned i en grav, hvor du helt alene. Og det veldig farlig at mennesker gjør det, for det da de blir farligst. Det når de blir helt alene i sin egen verden. Du jeg ikke skizofren, du ikke gæren. Jeg kjenner meg igjen i mye av det, hvordan han sikkert har følt det selv. At du føler at du så utskudd, liksom, at det her. Og så får du visjoner, da. De Noorse schrijver Karl Ove Knausgård schreef 6 boeken over het opgroeien en volwassen worden in Noorwegen. Hij vertelt zeer gedetailleerd hoe hij zich voelt. Zijn boeken worden door de Noren verslonden. Misschien zou je van een nationale therapie kunnen spreken voor een volk dat geleerd heeft gevoelens te onderdrukken. Knausgård schrijft prachtig, maar zijn kracht is ook zijn totale, bijna krankzinnige openhartigheid. Det var en scene fra barndommen. Det var jeg som kastet. Vi sto ved det grønne gjerdet. Geir hadde nettopp bommet på sin bil. Da jeg løftet opp en stein og ventet på at en ny skulle komme. Steinen var større enn hånden min, og så tung at jeg mer måtte støte enn kaste den. Der, en bil i svingen. Suser opp sletten. Nå. Steinen seilte gjennom luften. I det samme den begynte å falle, visste jeg at den ville treffe. Men at smellet mot taket skulle lyde så høyt, hadde jeg ikke forutsett. Heller ikke at i neste sekund skulle vine i bremser og stive dekk som gled over asfalten der nede. Geir så på meg med redde øyne. Vi stikker, sa han. Kravlet seg opp i steinene, pilte over veien, klatret opp den lille fjellnabben og ble borte. Fullstendig paralysert ble jeg stående. Jeg klarte simpelthen ikke å bevege meg. Jeg var for redd. Sjåføren åpnet ikke døren og steg ut. Han slengte den opp og hoppet ut. Var det du som kastet den steinen, ropte han allerede på vei ned skråningen. Jeg nikket. I vinter så var jeg tilbake der jeg vokste opp til barndomshuset mitt. Da var det snø, og jeg besøkte naboene våre den gangen. De var blitt gamle, så klart, men det var ingen unger ute. Det var helt tomt. Hadde det vært på 70-tallet, vært fullt av unger, akebrett, ski, alt mulig, ikke sant? Men det var helt tomt. De satt jo inne og holdt på med dataspillene sine, ikke sant? Jeg aner ikke hvorfor det har blitt sånn, men det blir mer og mer sånn, ikke sant? Mer og mer teknologi, kontroll, organisasjon. Jeg vokste opp i en familie som var veldig hemmelig. Var det så svært å omskrive alt det der privat? For når du skriver da, så du ute etter noe som interesserer deg, etter noe som brenner, etter noe som virkelig viktig da. Og når jeg fant det her, da var det mye viktigere enn hensynet til det private da, eller hensynet til å skjule, og så ligger det en veldig frihet i det, i det du trer over den terskelen og viser dette, og sier at sånn ser det ut, så det ikke lenger farlig på en måte, at da det noe som med hele verden åpner seg, at ja, men da kan jeg bare fortelle det, ikke sant? Det mine år som læste dine bøger, det var mange. Tror du har skrevet en ikonisk Norwegian history of life in Norway? Opvækstning i Norge? Jeg tror at den boka kom helt... Det alltid sånn at når noe sånt skjer, så det fordi at noe kommer til rett tid. Altså noe som trengs. Dette trengs på en måte også. Den åpenhet trengs? Ja, det vet jeg ikke. Det er helt umulig for meg å si, men så lenge ting endrer seg da, og nå det veldig mange ting som endrer seg, føles det som. Altså, hvis vi snakker om identitet, så snakker vi om mannlig-kvinnelig identitet i endring, nasjonal identitet i endring. Måske et land i krise også? Ja, men kanskje ikke krise, det ikke ordet, men en stor transformasjon da, som skjer, og noen
når det skjer, så skjer det også endringer i kulturen, ikke sant? Eller i litteraturen og sånt. At den her liksom ble sugd inn sånn, har jo med dette å gjøre, da. At der finnes det et eller annet som er viktig nå, da. Og det er jo viktig bare fordi at det er en del av den tida, og fordi at det har kanskje vært åpen, så kommer det ting inn der som ellers ikke ville sett dagens lys på den måten i alle fall. Men så når jeg skrev Min kamp, så kjøpte jeg masse bøker om. Jeg kjøpte også den her da. Ja, okay. Samme titel. Ja, samme titel, ja. Men så har du har skrevet nogle essays om Breivik også. Ja, det har jeg. Du lægger en forbindelse mellem Hitler, Breivik og også egentlig dig selv. Ja. Jo, det gjør jeg for så vidt. Jeg setter det tilbake her. Så den var ikke på tysk? Nei, den er på norsk. Den på norsk, ja. Den har du læst på norsk. Det har jeg. Jo, men ikke så direkte da. Men jeg skrev om Adolf Hitler. Skrev nesten en roman om Adolf Hitler. Når det med Breivik hendte da. Og da hadde jeg vært gjennom så mye av det som har med ideologi å gjøre. Og også på en måte Hitlers barndom, ungdom. Og så hvor ødelagt han var da. Så begynte jeg å lese Breiviks manifest og hørte litt om Breivik, og så jeg åpenbare paralleller da. Men jeg mener jo ikke at de samme type mennesker da, men jeg mener at det finnes noen erfaringer da, som er veldig viktige. Ja, hvad er de erfaringer? Kanskje den viktigste og mest åpenbart farlige er deres isolasjon da. Manglende korrigering av folk rundt da. Hitler var i 1 eller 2 år helt alene, bare leste, ikke sant? Ingen til å korrigere eller rette. Og han var et veldig monomant menneske siden da. Og det samme med Breivik, han var isolert seg altså helt totalt. Hvordan reagerede du det du hørte? Nei, jeg gråt. Hele den dagen etter jeg gråt, jeg satt så på TV og gråt. Det tror jeg nesten alle i Norge gjorde også, for det kom så veldig nære, ikke sant? Vanligvis så ser man det her langt vekke, ikke sant? Men nå var det plutselig skog som jeg kjenner igjen, og ungdommer som jeg kjenner igjen. Alt var i det kjente da. Og så fikk jeg sånn veldig sterk følelse av hjem, og av vi, og av oss, ikke sant? Men jeg tror at dette har veldig mye med vår tid å gjøre, vår samtid å gjøre. At det faktisk finnes rom for et ungt menneske til å være ukorrigert, da, ikke sant? Og til rett og slett at den avstanden som skal til for det finnes i vårt samfunn. Da. De kunstenaar Sverre Malling keek meer dan 800 uur naar Anders Breivik. Op verzoek van een krant tekende hij portretten tijdens de rechtszaak. Soms is een deel van het hoofd van Breivik open, alsof het een vraagteken is voor de tekenaar. Hvor langt sad du fra ham? Det varierte fra dag til dag, fordi min avis hadde ikke fortrinnet med å ha det der faste plass. Så jeg måtte men var det 1 meter? Eller var det... På sitt nærmeste så var det kanskje 3 meter, eller noe sånt. Altså det er herfra til delvis bort til kroken der. Ja, det er meget tæt på. Ja, eller kanskje litt nærmere enn det også, kanskje til sofaen her borte. Ja. Så det var av og til ganske tett på, ja. Og så... Ja, han tittet jo på publikum og sånne ting. Men du så ham også i øynene? Ja, han tittet på meg, så da... Ja. Og så hva? Følte jeg liksom, jeg vet ikke, skal jeg se på han? Jeg vet ikke helt, men... Ja. Det billede, vi får i medier, da jeg har set Breivik, jeg så ham smile, jeg så han gav Hitler-gryse, men det her det er en helt anden Breivik, jeg ser, ikke? Jeg tror det kanskje det var også interessant som tegner å kanskje stå som nettopp et sånn korrektiv til den standardiserte utgaven man fikk ellers i media, fordi det jeg ofte satt foran det opptrinnet for meg var jo veldig ofte statisk, sitte flere timer, og da var det ikke nødvendigvis disse små glimter hvor han smiler, eller hvor noen kaster sko, eller hvor han gjør den der gesten sin.
Så jeg ble jo sittende der og se på en mann som ofte satt ned og kikket i papirer og veldig bestemt at mine tegninger har aldri vært i nærheten av å beskrive han eller skildre han, tegne han ut fra hans egen ideologiske iscenesettelse. Det jo mitt eget, hva skal jeg si, mer subjektive anslag i det, som gjør kanskje... Ja, jeg kunne forestille mig, at nogle mennesker vil synes, det være ubehageligt, at du viser ham som et menneske. Han ser på nogle billeder ud, som om han har lidt regret, eller lidt følelser. Det som kanskje var vanskeligste for meg var å høre Breivik uttale seg om hva som hadde skjedd på Utøya. Hele den versjonen i kanskje en times tid eller 2 timer med sånne utbrodere detaljer. Rett og slett helt sånne nesten samme alder som meg selv, og antageligvis gått på noen av de samme stedene i byen her, og liksom kjenner til de samme referanser og sånne ting, så det var jo liksom noe veldig spesielt med det. Det ikke den ukjente, det ikke den andre, det oss selv. Og det jo en veldig, veldig vanskelig tanke. Eller veldig ja, det på en måte, hva skal jeg si, det får en til å måtte konfrontere det, ikke enkelt, tenker jeg. Det første dag, du sejler derud igen? Ja, da jeg satt ut den båten nå på grunn av den turen her. Op Utøya ben ik nu de enige. Nu ik rondloop, kan ik me beter voorstellen dat Breivik Utøya uitkoos. Het eiland is klein en overzichtelijk. Het heeft iets weg van een computerspelachtige situatie. Breivik speelde een jaar lang elke dag 16 uur World of Warcraft. Hij leefde in een totaal geïsoleerde fantasiewereld waarin niemand hem corrigeerde. Breivik is een radicale verliezer die het niet lukte om in het rijke Noorwegen succesvol te zijn. Zijn vroegere vrienden waren wel in geslaagd een succesvolle carrière als advocaat of econoom op te bouwen. Ze verdienden geld en trouwden, terwijl Breivik niet eens slaagde voor zijn examen. Breivik als eenzame wolf typeren ontkent de grote maatschappelijke problemen in Noorwegen. De ansichtkaarten met de Noorse fjorden zijn prachtig, maar we moeten die ook om durven draaien. Thank you for watching this video. I hope you liked it. If so, you can watch the next episode here. Or check another recommended series on our channel. And don't forget to subscribe to get updates on new series.